Godvær i Stavanger er dessverre over i denne omgang. Ja, så har det blitt lille lørdag, og dette er muligens en av de aller siste videobloggene. Jeg blir mobba på Facebook for å lage disse sære bloggene. Jeg har jo alltid selv sagt at de er voldsomt sære. Både matbloggen og værbloggen og kaffebloggen, det er ikke for folk flest. Og det er derfor jeg heller ikke publiserer det for folk flest. Men når jeg får en masse kritikk nå, så... Altså, seertallene er jo mildt sagt elendige, men det er jo greit nok, for det er jo som sagt veldig sære ting. Men jeg gidder ikke få kritikk, altså. Altså, folk som ikke interesserer seg for været, hva for i all verden ser de på det? Disse skyene kommer for øvrig til å forsvinne her i Merida. Vi får en skyfri dag etter hvert med 22 grader. Og så skal det være ganske brukende fremover, men litt kjøligt. Ikke shortsvær. Ja, om det går an å bruke shorts i San Miguel og Salinas fra i morgen, det gjør det vel sannsynligvis. For der er det et fuktigere klima, det føles varmere. Det samme gjelder Alicante. I dag er det ikke shortsvær, det er dårlig vær begge plasser i dag. Ja, så har vi jo da Gran Canaria, der er det jo holdt på seg nott og gråden. Ja, det er en god del regn og dårlig vær, men det er mye bra vær innimellom også, altså. Og det er ikke så dårlig som det ser ut her, men det er veldig varierende. Det er ikke noe stabilt fint vær, nei. På Morse, der påstår de at det skal bli rekordtørt i oktober. Men hvordan i all verden kan de gjøre det når det regner hver dag? Strømmen også har regn i dag. Så kommer det et par dager med opphold, og så kommer det regn igjen. Regn er noe forbannet dritt, altså. Vi har hatt mange dager av det i Merida også. 3 dager i strekk. Ja, Stavanger får i hvert fall bitte litt opphold på fredag, men ellers så ser det ikke så lystig ut de nærmeste dagene. Det ser relativt grått ut i Kristiansund også. Ja, det regner og det er ikke noe særlig bra. Så... Får vi se litt på andre siden av jorden da, til Asien. Ja, det blir vel kanskje siste gangen jeg gjør det, for det er jo ingen som bryr seg om det uansett, så jeg tror vi kutter ut Asien fra i morgen. Det er jo bare tull. Jeg liker litt altså å se hvordan det er i Pattaya, altså med all regnværet som de påstår at det ikke finnes. For det er ikke sant. Det nytter ikke å påstå at det ikke regner i Pattaya, altså. Det er dårlig vær, rett og slett. Jeg har en riktig fin lille lørdag. Her kommer det noe som ingen gidder se på i alle fall. Slå av nå! Stopp! Vi pleier aldri å gå på Kino Peking 2 wok-buffet på en søndag. Det koster et par euro mer. Uten at du egentlig får noe særlig mer igjen for de pengene. Men denne søndagen var det så grusomt vær at det gikk jo ikke an å gjøre noen ting. Så vi klarte med nød og neppe å kjempe oss opp til wok-buffeten. Det var ikke så mange som hadde gjort det. Søndagene pleier jo å være veldig mye folk, men... Det dårlige været, det holder nok folk vekke, sånn stort sett. Ja, vi startet jo med litt lette ting, som alltid. Kålmannsjos, det er jo bare helt... Det er så vellykket at det er helt sprøtt. Litt stikk i kikken til forrett, og litt pekingene, og så de sånne grønnsaksbombene, som jo er en slags små, runde, rare våruller, og så sylte. Den sylten er jo bare nydelig. Det er vel egentlig det du får ekstra på en søndag. De pleier ikke å ha sulte ellers. Ja, så må vi ha litt sushi. Og enda flere grønnsaksbomber og en annen type kylling som var sånn delvis vellykke. Den stikkige kyllingen her, den var heller ikke sånn 100%. Kuradosten er jo alltid godt. Er det på tide å få noe mat fra bukken og plansjen? Og her er den klar. Bukka grønnsaker. Ser ut som en slange, den der aspergesen. Blomkål og løk og
brokkoli i all hovedsak. Litt bleksprutspyd og litt reker, et stykke laks. Merluza, en torskelignende fisk, smaker ganske godt. Det er rett og slett bare nydelig dette her. Han, kokken er veldig flink til å tilberede maten også. Så jeg kan bare anbefale en tur på Kino Peking 2 Wok-buffet. Vi satt der hele kvelden, så slapp vi unna det dårlige været. All drikke er jo inkludert. Ikke at vi drakk så voldsomt mye, men vi satt der i hvert fall litt lengre enn det vi ville gjort hvis det var fint vær. Ha en riktig god matdag alle sammen.